Hei, jeg heter Sissel Jørgensen og er underviser i bildevalgfag. Og det er faget for deg som er interessert i å utforske verden gjennom bilde, og, altså foto og film. Her lærer du å jobbe med speilreflekskamera, som gir deg noen helt andre muligheter enn telefonen. Bildefaget er delt i en del som tar for seg foto, og en del som tar for seg levende bilde, eller det vi kaller film, da. Så du jobber ca. halve året med stillbilde og halve året med levende bilde. Men det er jo det samme. Du må kunne komposisjon, og du må kunne noe om lyset, og det er det det dreier seg om. Du ser disse bildene som jeg har her. Det er elever som er tatt, som går på bildet. Og vi lærer både det klassiske, altså om komposisjon og lys og alle regler som finnes. Og så lærer du også hvordan du kan bryte reglene for å skape din egen stil. Hvert år så har vi utstilling på Agder Kunstsenter. Og der velger vi ut det beste vi har gjort gjennom året, da. Og samtidig så har vi hvert år også nemlig samarbeid med frisørene, som også går på Tangen. Og de stiller da med ferdigstylede modeller, og vi leverer bilder til de som de kan bruke. Vi er både på location, og vi jobber i studio. Og vi jobber med mennesker, vi jobber med dyr, og vi jobber med detaljer av folk og det meste. Eksamen, den er lokal gitt, sånn at det betyr at den som lager eksamen til deg, den vet hva du har vært igjennom. Sånn at du kan være trygg på at du ikke kommer opp i noe du ikke har lært. Så velkommen til oss!